skal lese litt ifra Filippenserbrevet, det 3. kapitlet der i Jesu navn. Jon har, og jeg skal forkynne evangeliet, så synes jeg det er så godt når du forstår at du er i ledelse. Og da merker jeg det da du var oppe, Jon. Halleluja. Ja. Og det var vel også det antagelig i andre ord. Ja, det er vår kjære bror og apostel og profet Paulus, Saulus ifra Tarsus, som ble kalt for Paulus. Da skal vi begynne å lese litt fra første verset der, 3. kapittel. For øvrig, mine brødre, gled dere i Herren. Og skrive det samme til eder er ikke meg til byrde, men eder til styrkelse. Gi akt på hundene, hedning. Gi akt på de onde arbeidere. Gi akt på de sønderskårne. For vi er av de omskårne, vi som tjener Gud i Hans ånd, og roser oss i Kristus Jesus, og ikke setter vårt liv til skjød. Halleluja. Ja, det kan jeg være glad for. Jeg har ikke så mye å skryte av. Ikke du heller. Men jeg har det jeg kunne sette min lit til også i sjøen. Og noen andre mener å kunne sette sitt lit til sjøen. Da kan jeg det enn mer. Og det skryte i. Jeg som er omskåret på den 8. dag av Israels ett, av Benjamins stamme, den yngste stammen, en hebreer av hebreer, overfor loven en fariser, i nidkjærhet, en forfølger av menigheten, i rettferdighet, etter loven ulastelig. Men det som var meg en vinning, det har jeg for Kristi skyld aktet for tap. Ja, jeg akter i sannhet alt for tap, fordi kunnskapen om Kristus Jesus, min Herre, er så meget mere verdt. Han for hvis skyld jeg har litt tap på alt, og jeg akter det for skam, for at jeg kan vinne Kristus, og finnes i ham, ikke med min rettferdighet, den som er av lov, men med den som fåes ved troen på Kristus, rettferdighet av Gud på grunn av troen, så jeg kan kjenne ham, og kraften av hans oppstandelse, og samfunnet med hans lidelse, i det jeg blir gjort lik med ham i hans død. Om jeg dog kan vinne frem til oppstandelse fra de døde. Halleluja. Ja, jeg må si når jeg leser dette om denne store apostelen, jeg beundrer ham. Etter mitt skjønn så skal vi kalle noen for mer dyktig kanskje enn andre og større, så synes jeg han overgår alle sammen. Jeg synes han er nest etter Kristus, denne bror. Han var ifra Tarsus i Kilikia,
Og når vi leser da i Galaterbrevet, så forstår vi at det var et naboamt fra Syria. Han sier Syrias og Kilikias bygder. Men vi forstår det sånn som ungdom, så kanskje det var sånn at han ble sendt hjemmefra. Vi leser ikke så mye om familien til Paulus. Vi leser at han har en søster og en søstersønn. Den søstersønn som varslet ham at noen som kunne drepe ham. Men vi vet at han som ungdom, kanskje ganske veldig ung, reiste til Jerusalem. Og der ble han oppfostret sin i Jerusalem. Halleluja! Han ble opplært ved Gamaliels føtter. Han var jo en høyt aktet mann i Jerusalem, denne lovlæreren, denne Gamaliel. Paulus ble opplært ved hans føtter, og det er underbart å sette seg ned. Halleluja. Halleluja med den helliges føtter. Og lytte til hans ord. Det var det Maria gjorde når Jesus kom til søsknene der i Betania. Var det ikke Betania det heter der da? Vi gamle som blir glemt. Ja, det er ikke du var ungdommen du mot meg. Så skulle de duke på, servere Jesus. Og Martha, hun sprang att og fram. Men Marie satte seg ved Herrens føtter. Halleluja. Halleluja. Venner, det har blitt min redning i livet. Jeg har satt meg ned ved Jesu føtter. Og vet du hvorfor? Jeg har valgt den gode del. Og den skal aldri bli tatt ifra meg. Ikke deg, men deg. Det er underbart å lytte til Herrens ord. Maria har valgt den gode del. Tenk, vi som sitter her, av nåde har vi fått lov å velge den gode del. Vi har del med ham. Halleluja! Det gjør ikke om du har all verdens rikedommer og rettferdighet og kunnskap, og jeg vet ikke alt. Kan komme med alt hva du vil. Men når du ikke har del med ham, hva har du da? Ingenting. Halleluja. Ja, jeg tenker på, det kommer for meg nå, jeg kjente ei søskenbarnet til pappa. En kvinne som ikke kunne lese, skrive. Men når hun stod og vitnet, så pratet hun og drog om den hellige ånd. Da var det som hun kunne lese. Halleluja. Det var det som hun kunne lese Guds ord. Hva var det som var? Hun hadde del med ham. Hadde del med ham. Halleluja. I hvem alle kunnskapens katter er skjult til det. Ja, sier Paulus, jeg har alt. Ja, det skorter ikke på noen ting. Jeg har en rettferdighet som, ja, jeg er jo totalt ulastelig. Og jeg er en Israel, en hebreer av Benjamins stamme, og til loven, så er jeg ulastelig. Da var han livsfarlig den tiden der. Da var han en råmorder i den tiden. Du skjønner, han var en fariser til de grader av det strengeste partiet av loven. Og Gud må hjelpe deg og meg, så vi aldri kommer i den fariseriske ånd. Den er livsfarlig. Du vet hvordan frekk de kan være. Du har lest om dem. Det var en som gikk opp i templet og stod for Herrens åsyn. Han med tolleren tok opp og sånn.
Han var jo så fattigslig, hadde ikke noe. Så står jo tolleren, eller fariseren, og jeg takker deg, Gud, at jeg er ikke som andre mennesker. Nei, for jeg gjør sånn, og jeg gjør sånn, og jeg gjør sånn. Ja, nei, jeg er ikke som andre. Det er jeg glad for, Gud. Jeg takker deg, jeg er ikke som andre mennesker. Det finnes ikke maken til meg. Ja, den ånden faller i det. Halleluja. Men det stod en fattig stakkar. En som ikke hadde mot til å løfte blikket. Men så slo seg for sitt bevisst. Gud, vær meg synder nå. Det var denne som gikk rettferdiggjort ned til sitt hus fremfor den andre. Denne Gud, denne Jesus, han er her i kveld for å fortelle deg og meg. Jeg er ennå i dag den angrende synderen nådig. Ja, han er som den dag i dag, og han forandrer seg. Ja, han fikk møte Jesus. Han var jo en stor sadist. Det er så rart å se sannelig når han sier i 2. Korint 5, derfor, dersom noen er i Kristus, ja, da er han en ny skapning. Det gamle er forganget, og alt er blitt nytt. Når jeg ser denne grusomme personen, denne drapsmannen, denne voldsmannen, torturisten, kastet i fengsel både menn og kvinner, hulstøvte med synagogene, og forfulgte dem like til de utenlandske byer, og noen skulle slås i hjel, så ga han sin stemme til det. Han fnyste av trussel og mord imot Herrens disipler. Men jeg tror han fikk en torn i kjødet. Jeg skal ikke si det er den hovedtorn kanskje, men han fikk en torn i kjødet når han var sjefen for å drepe denne hellige Stefanus. Det gjentar han i sin tale. Jeg vet at Paulus virkelig legger ut om nåden, forsoningens nåde, men allikevel denne mannen som så ut som en engel, og så kunne si innfor døden, Herre, Fader, tilregn dem ikke denne synden. Du skjønner, det var noe veldig, han så ut som en engel, men Paulus, bare drep den, bare slå i hjel. Der tror jeg han fikk et stikk i hjertet. Han forfulgte Guds vei til døden. Han skulle ødelegge og ødela Guds menighet. Og han hadde stor innflytelse i Jerusalem. Han var jo opplært ved Gamaliels føtter, den lovlæreren og disse lærde, og han kunne gå inn til ypperstepresten og få brev, tillatelse til å føre de bundne i fengsel. Reise til Damaskus og hente noen der. Kaste i fengsel både menn og kvinner, truet om med valg til å spotte. Han hadde så mange svin på skogen. Ja, du kjenner det gamle uttrykket. Nå må du forstå meg når jeg prøver å si noe her i dag. Nå vil jeg tale så du skal bli fri i din ånd. Abrino jo getski. Du skal være fri i din ånd i flekker. Derfor, dersom noen er i Kristus, da er han en ny skap. Det gamle se, alt er blitt nytt. Det var ikke så enkelt for Paulus etter han fikk møte Jesus. Så var det ikke så enkelt for noen å gå inn i husene for virkelig unnskyld at de drepte faren min. Ja, det får virkelig unnskyld at du hulstrøk mora di og mora di, og virkelig unnskyld.
var ikke så enkelt. Men det var en som ville gi han en rettferdiggjørelse i troen på Kristus Jesus. Og det lød ifra helligdommen: Saul, du skal ikke lenger hete Saul eller Saulus. Du skal hete Paulus. Og så skal du vite det. Det gamle er forgått. Alt er. Dette skal du ha klart for deg. Han var utvalgt til å forkynne evangeliet og hedningenes apostel. Ha det klart for deg for resten av tiden. Det er ingen som kan trede frem for meg med sin egen dyktighet og utdannelser og alt dette som er så vel og bra. Nei, jeg frelser uforskyldt av bare nåde. Så når du taler til noen, så skal du si: av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke dere selv. Ingen dyktighet. Det er en Guds gave. Og denne gaven, den får du av Gud ved troen på Kristus Jesus. Er det ikke underbart? Halleluja! Halleluja! Derfor var Paulus, han var hedningenes apostel, og vi leser om han. Han var en overbærende broder. Men det er sant som du sa, Frank. Han vil vi skal arbeide på vår frelse med frykt og beven. Han taler også om helliggjørelse. Det er ikke bare å leve hvor som helst. Jeg må passe tunga mi, og jeg må passe gjerningene mine. Jeg må passe meg å oppføre meg blant andre folk. For det er en Gud som overvåker alt. Men når jeg bøyer meg ydmykhet inn på korset, da rinner blodet. Og hans nåde i hver morgen, da får jeg børja om igjen med mitt liv. Halleluja! Halleluja! En sånn Jesus har vi. Det er mange som har sklidd ut på veien, litt skibrer på sin tro, men har fått en anger i sitt hjerte, som møter om Faderen. Halleluja! Far, jeg har synda imot himmelen og for deg. Nei, finn fram den beste klinen hen i gjøkarmen, og her skal vi ha fest. Den elendige. Den som har en anger i sitt hjerte. Den som har nød for sjela si. Vi er ingen lek i Guds rike. Jeg skal si dere en ting, venner. Det er mange år siden. For jeg ser jo, og jeg fritar meg ikke. Det er så mange som tar så lett på det. Men Gud har vist meg veien til himmelen. Den er smal. Vi må gjøre så godt vi kan. Vi kan ikke være likegyldige. Hans nåde rekker for den angrende. Det er ikke sånn å forstå, men vi kan ikke leve likegyldig. Det er mange år siden, så var det noen nære av meg, første gang jeg var frelst. Og jeg leste Bibelen, og jeg var på møte. Og jeg var så langt etter, for jeg skulle frelst fra guttommen av, for jeg var jo det. Men jeg var på alle de møter, så liksom for å si det sånn, jeg leste Guds ord, og Gud viste meg Skriften. Og i forhold til det jeg så var det jo kav der i. Og det er ikke noe bare ord, det var det. Og jeg tok opp med mine nære, forskjellig, men det var jo som å kaste vatten på gåsa der. Jeg bruker sånne hverdagslige ord for noe, skjønner vi. Men jeg var nyfrelst og dum. Jeg ble litt bedre nå. Paulus sa det da jeg var barn. Da talte jeg som et barn. Og så tenkte jeg som et barn. Og så dømte jeg som et barn. Men da jeg ble mann,
Da la jeg av det barnslige. Frank, det er en god stubbe igjen for meg å komme dit. Men noe har jeg lært. Men jeg vandret med Gud. Og han åpenbarte ordet for meg. Jeg gikk inn i den ene sal, for å si det sånn, etter det. Dag og natt levde jeg med Gud. Jeg levde i åpenbaringen. Halleluja. Men så tok jeg opp da ting med mine nære. Og det var jo umulig det da. Ja. Men så merket jeg det at, men i all verden, det var helt stille her inne. Det var ikke noe, ingen åpenbaring og ikke noe tale fra Gud i det hele. Det var helt tomt alt sammen, det er helt svart. Jeg lurte i all verden så. Det var jo jeg som hadde hatt de opplevelsene. Noen vil da kanskje kalle det for nidkjær i forhold til mine som jeg hadde tatt opp Guds ordet med og som ikke nytt. Men det er vel like godt at jeg kan si at jeg ble irritert eller sint. Og vi hadde lagt oss om kveld. Anna kona mi levde, og hun visste ikke noe. Så lå jeg der på senga mi, og så tenkte jeg. Da fikk jeg virkelig et underbart besøk. Det var Herren som kom til meg. Så talte han til meg med sin vennlige stemme. Valentin, dette visst du holder på med. Du har rett, du har rett. Men du må fatte et annet hjertelag, sinnelag. Du kan ikke være sint på noe. Du må fatte et annet hjertelag. Det kan ikke være sånn imot ham. Men det er ikke sånn som du sier det. Men du må fatte et annet sinnelag, hjertelag. Da huset lå der, jeg glemmer det, dette er mange år siden, så sa jeg, ja, Herre. Og hør nå. Sånn! Så slo på lyset igjen. Ja, halleluja. Så vi ikke lov å leve i den relasjon, i den åpenbaring, det liv jeg jo hadde hatt, og som var så grusomt, og det var skilt der inne. Men da lærte han meg å oppføre deg ordentlig vann. Veien til himmelen, portene trang og veiene som har få er de som finner den, men du har muligheten å begynne om igjen. Og det kan jeg si dere. Jeg vet hvor jeg står innenfor Guds åsyn. Det er alvor jeg prater. Hadde de kommet på gården min, jeg hadde kommet til å springe ut og rundt klemt om begge to. Gud, i det at jeg erkjente, at jeg ville snu på det sånn som jeg hadde det, erkjente at det her skal det bli noe annet. Da fylte han meg med kjærlighetens ånd. Så jeg kunne få lov å vandre videre i den relasjonen jeg hadde hatt. Og han åpnet den ene døra etter den andre og viste meg ord. Så dette å tro at det er bare til, det er ikke så farlig det. Nei da, sånn og sånn. Vi må vokte oss vel og vite hvordan vi oppfører oss iblant de kristne. At vi tar oss i sammen og lever som en kristen, oppfører meg som en kristen, taler som en kristen, ja, være til velsignelse. Han hadde jo så mye å skryte av. Jeg er så glad for en ting, Frank. Når jeg kom til Jesus. Ja, jeg tar ikke munnen for full. Mona, datteren min, var først og var jente, og nå må jeg si det en ting. Jeg var en verdensmann. Og jeg drakk og røyka og det ene og det andre. Og Gud kalte på meg. Vi hadde vært
kristen ifra jeg var en guttunge. Da var jeg på søndagsskolen. Før det var jeg kristen, men jeg gikk på søndagsskolen. Men til slutt så mistet jeg, og hadde sånne kort der, vet du, som de stemte om med stjerner i. Man hadde mange stjerner i kortet mitt. Ettersom jeg vokste opp, så forsvant både kortet og stjernene. Men Øyvind, vi fikk møte den klare morgenstjernen. Han heter Kristus. Han er Davids ett. Halleluja. Så kalte Herren på. Om jeg var på restauranten og drakk, eller hvor jeg var hen, så kalte Herren. Dette kom med formen, jeg hadde ikke tenkt å vite om noe, men kanskje det er til nytte. Men Mona var frelst, og var med mamma på møte. Jeg var så kalt av Gud. Men jeg unngikk, det kommer nok forbi veldig mye. Jeg måtte jo bli frelst, det visste jeg. Men det passet liksom ikke. Ta det siden. Jeg hadde hus og hjem. Ja, jeg hadde alt jeg behøver. Penger og bil og alt dette der. Alt dette der. Og Herren kalte stadig sterkere og sterkere på meg. Så var det, og Anna kona mi visste at jeg var kalt av Gud. Det forstod. Så var det en gang Mona der hadde ligget og lest Bibelen sin. Og så var det å se med gullbokstaver mellom linjene at pappa hadde fått det siste kall. Det er alvor, dette. Da hadde hun sagt til mora, nei, da hadde mora sagt til Mona, dette må du ikke si til han, så. Og Gud kalte på meg til å holde på tørne. Ja, det er sant. Men det utsetter og utsetter. Men Mona, jeg da lå hjemme og sove med Mona, du gråt. Var det natta? Pappa sa, du har fått det siste kallet. Men jeg skjønte det var noe igjen. Så var det, jeg hadde et syn. Jeg fikk se en hvit hest som stupte ut fra himmelen. Og det satt en hvit person på en lang plass. Og jeg ville sette meg på. Men jeg var så hard likevel. Men da var jeg sterk. Da var det som om det var ikke materialismen. Det var ikke den som bandt meg. Det var ikke materialismen og det jeg eide. Det var ikke det som bandt meg. Men det var verdens liv. Den ånd som bandt meg. Og nå må jeg ta det på mitt vis. Så var det tidlig. 54 år om kanskje det var. Da kom Jesus i motivet av vis. Nå, Valentin, nå er det ikke hva du mener og vil. Men nå er det hva jeg mener. Nå har du mulighet. Jeg ser det for sent. Abba. Ja, og jeg skjønte alvoret. Og så var det for å si det på den måten. Nå er det ikke som at du vil denne Valentin, men nå er det hva jeg sier til deg. Du har løpt og rennet det ut. Og så var det som han gikk av gårde hjem. Og sprang i ånden, vet du. Jesus, vent og hjelp meg. Og da falt jeg ned. Halleluja. Om natta så var svigerinna mine unga nede stuet på dag. Der hadde hun bedt til Gud med fattige ungene sine rundt seg. Det var vekt vel. Om natta da fikk vi høre engler som sang. Og så var det å minne om å be for meg. Det var ikke forstanderen i menigheten, men den fattige mor i antall ungene sine som Herren brukte.
hadde ikke den største rettferdigheten og var ulastelig på noen måte, men hun trodde på Jesus. Og hun hørte røsten fra helligdommen. Halleluja! Halleluja! Så frelste han meg der. Men da lå jeg som du kan tro meg, jeg har ingen overdrivelse. Om jeg tar en liten bit av dette papiret der, så er det mer verdt av meg. Så ille var det. Ja, da frelste han meg der. Men du vet hvordan dere har prøvd det noen gang, når du har vært det sekk lenge på ryggen. Har du vært det lenge på ryggen, så kan du bare ta av deg den som synes du kjenner litt på det. Så kommer svogeren min. Han heter Erik Skjønner, han er død nå. Var det han og søsteren min? Var i menigheten. Var det snakk om dåpen? Døpe meg. Det var en motstand så til de grader. Han var en pineflukt. Og jeg kjente jo ikke til direkte, mamma var jo døpt og dette, men jeg kjente ikke Bibelens ord, og jeg visste jo ikke hva alvorlig det var. Men han nevnte dåpen, så jeg kjente en grusom motstand. Men så sa jeg ja, likevel. Det glemmer jeg aldri. Og når jeg skulle døpe hos kandidaten, så satt vi på første benk, og Valentin, som hadde vært den rovfuglen der ute, nå var han den lille fine du, hvite du, hvitklædd, frelst. Og jeg var så kry, det hvite kledet. Jeg var så kry som en nyutnevnt general eller sånt. Jeg var så kry. Så gikk jeg dåpens grav. Halleluja. Så fikk jeg gravlegge alt dette. Og så var jeg oppreist med ham til dette livet. Og samme kveld, den samme kveld, vi lå, for vi hadde sånne pinsevendinger som vi ba for dem som hadde blitt døpt. Samme kveld, jeg som var den av synderen i uke før, den samme kveld han ba for meg, da fløt jeg over i et menneske. Han gjør ikke noe forskjell på noen. Er du fattig nok, så får du møte Jesus. Men gå aldri fram med noen dyktighet og liksom bringe til torg det som noen virkelig er og være og så til. Nei, det skal noe sammen. Det skrot alt sammen. Men hvis du kommer sønderut og sønderknytt, da får du møte mesteren fra Galilea. Halleluja. Ikke så lenge etterpå, så var jeg på møtet. Det var ikke så fælt lenge etterpå. Så satt jeg på møtebenken, og så kom det tunger og tydning. Da var det som jeg var løftet opp, og det kunne bli så, sier Herren. Jeg var drevet av Guds ånd. Jeg var så barnslig. Jeg hadde ikke noe annet enn nød, og en nød for sjela mi. Men det så Jesus, og det møtte han underbart. Og det kommer han til å gjøre med oss hele veien. Være Gud og navnet. Jeg hadde ingenting av verdighet å komme fram til ham. Jeg var ikke ulastelig på noe vis. Jeg hadde så mange laster på det ene og det andre. Jeg var jo en som drakk, vet du. Men Jesus, han kom. Halleluja. Og så tok han flaska. Er det jo den mannen du skal få noe annet av meg? Hente han i et beger. Men den gamle klare vin. Og det drikker jeg enn i dag. Og det gjør sin virkning. Vi kjenner det flyr. Helse og legedom og død. Ved korsets blod. Halleluja. Paulus, han hadde et ønske. Hør her. I 11. vers.
om jeg da kan vinne frem til oppstandelsen fra døden. Ikke at jeg allerede har grepet det, eller allerede er fullkommen, men jeg jager etter det. Om jeg også kan gripe det, ettersom jeg er grepet av Kristus Jesus. Venner, la oss alltid være klare over. Det er ikke denne stemningsfylte tilværelsen. Det er ikke den som er det hovedsaken. At du føler deg så lykkelig i huet som var det en liten stund. Nei, det er noe annet å være grepet av Kristus. Er du grepet av Kristus, da varer det ved. Og da kjenner du forskjell. Det er snakk om den nye og den gamle vin. Men når du grepet av Kristus, da har han den gamle klare vin å gi deg han. Det kan du drikke i fulle draget. Herren er vårt livs kilde. Nei, han som var så ulastelig, han som hadde alt, denne jøden, Benjamin-stammen, Hebreerne, ja, han hadde jo alt. Alt av kunnskap og lærdommer og alt. Men han fikk møte Jesus. Da forstod han det skulle noe mer til enn det. Det som Herren ser til, det er et sønderbrudd og en sønderbrudd hjerte. Det var lagt han ikke med det frelser han og redder han. Jeg er ikke da så han, jeg er ikke fullkommen. Jeg har ikke gripet det sånn at jeg kan si at jeg allerede er i himmelen, sånn som man kan si at jeg er satt i himmelen i Kristus Jesus. Men her taler han liksom på det mer menneskelige. Jeg er ikke fullkommen. Men jeg jager etter det som griper. Oppstandelse, liv, jeg gjennomskuer. Ettersom jeg grepet av Kristus. Nå kommer hovedhilsenen som jeg har på mitt hjerte. Til deg. Hvem du er, det vet du. Og jeg er glad for at han vet alt. Selv kan vi kjenne han og kraften av hans oppstandelse og samfunnet med hans lidelse i det jeg blir gjort lik med ham i hans død. Ja, det skal jo bare være sveve på rosenrøde skyer her i tiden, sies det da. Det var ikke sånn her. Om jeg da kan vinne frem til oppstandelsen fra de døde. Ikke at jeg allerede har grepet eller allerede er fullkommen, men jeg jager etter. Om jeg også kan gripe, ettersom jeg også er grepet av Kristus. Brødre, jeg tror ikke om meg selv at jeg har grepet. Nei, nå vil jeg gå litt stille i dørene. Nå har jeg ikke den ulasteligheten som jeg roste meg sånn av. Nå gjelder det ikke min rettferdighet, nå gjelder det rettferdigheten av Gud. Nå må du høre etter. Nå kommer ordene som har ligget i mitt hjerte, som hovedord her. Men ett gjør det. I det jeg glemmer det som er bak, og strekker meg ut etter det som er foran, jager jeg imot målet, til den seierspris som Gud har kalt oss til, der ovenifra, i Kristus. Du skal aldri mer
på det som har plaget deg så lenge. Men ett skal du gjøre. Du skal glemme det som er bak. Det bare hindrer deg i å nå målet. Du skal ikke leve under fordømmelse, men du skal leve under tilgivelse og velsignelse. Hovedbudskapet til deg er i kveld. Glem det som er bak, det som har plaget deg så lenge. For du skjønner, han har gjort opp alt sammen. Hør her, alt har han gjort opp. Og nå skal du gjøre en ting. Nå skal du begynne med det herifra nå, før du går ut og videre i livet. Gled deg over at navnet ditt står skrevet i himmelen. Er ikke det fint? Halleluja. Når disiplene kom glade tilbake. Herre, noen måneder lydig i ditt navn. Og Jesus skjønte de hadde noe av seg selv, altså. Trodde de virkelig kunne bære til torgs noe som var. Tenkte Jesus, dette må jeg sette på plass med en gang. Så de ikke blir så oppblåst at de mister bakkekontakten. Jeg så Satan fare ned fra himmelen som en bly. Og jeg har gitt dere makt til å trede på skorpioner og slanger over all fiendens velde, og ingenting skal skade. Men gled dere ikke åt ånden eller liv. Men gled dere over at navnet deres står skrevet i himmelen. Og da så de at det begynte Jesus. Når han sa de ordene, så ble Jesus så velsignet. Så begynte han i lovprisningen til Gud. Jeg priser deg, Fader, himmelens og jordens Herre, for du har åpenbart dette for de umyndige. Og, ja, det var skjult for de vis og forstandige, men det var åpenbart for de umyndige. Fader, således skjedde det som var velbehagelig for deg. De vis og forstandige som hadde så mye å komme med. Men den ringe, den elendige, den får navnet sitt skrevet i livets navn. Halleluja! Glem det nå! Tenk aldri mer på det som har plaget deg så. For ditt navn står skrevet i himmelen. Og hør, han har gjort opp alt. Men ett gjør det. I det jeg glemmer det som var. Så trekker vi ut etter det som var. Det skal ikke hindre meg i det. Nei, jeg skal nå målet. Og det er noe. Jeg er ikke det. Halleluja. Gled dere sammen.